For å oppnå noe må man tørre. Tørre å satse. Folk flest løfter sjelden blikket. Det gjør noe med perspektivet deres. Men for å vokse må man tørre å forlate bakken. Det er når man når nye høyder at perspektivet får en annen låt. Man må tørre å miste fotfestet. Tørre å satse. Vi kaller det å satse på nyheter.